Ja vel, god kveld igjen. Jeg tror vi skal fortsette litt i samme spor som det vi var i går. Så de som var her i går fikk med seg at vi snakket litt om det som står i Dommernes bok i Bibelen. Det er jo en bok som der er omtalt veldig mange forskjellige kriger. Og som jeg advarte i går, at hvis du har dårlige nerver, så er det kanskje ikke så lurt å komme på disse møtene, for det er en del groteske ting som er sagt også. Og kanskje toucha innom noe av det også i løpet av denne uka her. Men i hvert fall, så skal vi si litt om det. Men jeg vil først lese fra 2. Korinterbrev, og det 10. kapittel. Og der leser vi i fravers 3. I Jesu navn. For selv om vi lever i kjødet, så fører vi ikke vår strid på kjødelig vis. For våre våpen er ikke kjødelige, men de er mektige for Gud til å bryte ned festningsverker. I det vi river ned tankebygninger og enhver høyde som reiser seg mot kunnskapen om Gud og tar enhver tanke til fange under lydigheten mot Kristus. Så her står det noe om å ta tankene til fange. Og det vil jeg si at det er en veldig viktig ting det, å ta tankene til fange. Følger du med på tankene i tida? Legger du merke til hva slags tanker som er rådende, som blir akseptert? Følger du med på deg? Hva gjør du med deg? Du som er frelst, nå henvender jeg meg til deg, du som hører Herren til. Jeg tror det er veldig viktig at vi tar tankene til fange under lydigheten mot Kristus. Se etter og tenk etter om dette er noe som han står bak. Du skjønner, hvis ikke vi tar tankene til fange, så tar tankene oss til fange. Og vi blir i fangenskap under tidens tanker. Det er det som skjer. Så derfor er det viktig at vi gjør det. Jeg hørte om en gammel kone som hadde blitt frelst. Hun var så lykkelig over sin frelse. Hun hadde blitt kjent med sin frelse. Og det er godt. Vi kjenner til ei glede når vi blir frelst. Så var det en som var veldig i stuss på denne kona. Han lurte på hva hemmeligheten til husets vedvarende lykke var, og derfor så gikk han på besøk til henne og ville finne ut av dette her. Så spurte han henne, «Si meg en ting. Du vet, du er jo blitt frelst, ja, prise Gud.» Hun var blitt frelst. «Men kommer aldri djevelen til deg og anklager deg for ditt liv, for eksempel, synder? Og jo, han er masse innom her, han sa hun. Og han er det, ja. Å, ja, ja. Men du er likevel lykkelig. Å, ja, ja, visst var hun lykkelig. Men hva gjør du når han anklager deg, da? Nei, jeg pleier å sende han vestover, sa hun. Sender du han vestover? Ja vel. Og denne mannen ble jo ikke fornøyd med det svaret der. Men hvis han skulle snu litt vestpå, eller hun begynte vel egentlig østpå. Hvis han skulle snu litt østpå og komme tilbake til deg, hva gjør du da? Nei, da sender jeg han vestover, sa hun. Ja. Ja vel. Og mannen, han ble mindre og mindre klok på hva som var hemmeligheten til husets glede og lykke. Men det viste seg at hun hadde lest i den 103. salmen, og der står det i det 12. vers, like som øst, og nå må jeg lese det, ta det fram som det står, så langt som øst er fra vest, det er ikke sånn det begynner, nå må jeg få det skriftlig her, så langt som øst er fra vest, lar Herren våre misgjerninger være langt fra oss. Og så kunne hun fortelle djevelen når han kom med sine anklager. Du må gå langt østover for å lete etter deg. Og så må du reise vestover. Og du vet, jeg husker det når vi hadde Globus på skolen.
Og globusen var festet i to punkt, og det var i Nordpolen, og det var i Sørpolen. Men og henne begynner øst hen, og henne slutter vest hen. Når du kan svirre den globusen til du blir både gul og blå. Ja, for du finner ikke begynnelsen på øst og enden på vest. Og når Herren er gitt i sitt ord, at når det gjelder våres synder, så langt som øst er fra vest, lar Herren våre misgjerninger være langt ifra oss. Det er frelsens sikre grunn. Og du vet, da kan vi til og med bruke ordet imot djevelen. Jeg var innom det ordet i går. Stå djevelen imot, faste i troen, så skal han fly fra dere. Så det er et privilegie å ha møtt sin frelser på Golgata. Å ha møtt en som har tatt våre synder, og få lov å regne seg med i det selskapet der, der vi har blitt frikjent innenfor den levende Gud. Det er vidunderlig. Når det gjaldt budskap i dommerboka, så var vi innom i går at der er en likhet mellom oss som er Guds folk i dag, og de som var Guds folk på den tid, i Israel. De erfarte jo det som de gjorde. Vi kan si det på denne måten. Gud, han brakte sitt folk ifra Egypt, gjennom ødemarken, og deretter inn i den arv han hadde for sitt folk. For det var Guds mål, og det var Guds hensikt med sitt folk. Og når de ankom det lovede land, så var de alle sammen samlet under en mann. Og det var deres kaptein, og det var Josva. Og der sto de som en enhet i den samme kamp. Og i kampen mot sine fiender så knekte de bak beina på opposisjonen som sto imot dem. Og når det var gjort, så begynte Israel å samle seg mer i sine egne stammer. Hvor mange stammer var Israel? Jo, de er et 12 stammefolk. Så de samlet seg enkeltvis ofte i sine stammer. Av og til så gikk to og to stammer i sammen for å utdrive de folkene som var i landet. Og så inntok de sine bestemte arvedeler på den måten, for å ta det i besittelse. Men når de gjorde det, så advarte Gud dem mot å inngå kompromis med fienden, kananittene, hedningene. Gud sa tvert imot, driv dem alle ut. For på den måten kunne de begynne å glede seg i sin arv. Når det gjelder oss som er frelst i dag, så ligner litt av dette på også vår historie. Vi har blitt også løst ut av et rike, ikke Egypt, men vi har blitt frelst ifra denne verdens hersker som er djevelen og Satan. Vi har kommet ut av et trelleliv. Vi måtte bli frelst ifra våre synder, for verden som gjør synd, han er syndens trell. Og Gud førte oss ut. På hvilken måte? Jeg var inne på det i går. Lammets blod forløste folket ut ifra Egypt. Jesu Kristi blod som han utgjør for oss på Golgatas kors, var med og brakte oss i forløsning, slik at vi kunne bli frelst. Og Guds mål med sitt folk, det var å føre deg inn i en arv. På lik linje som Israel fikk et land som arv, slik har vi fått en person og alle hans velsignelser som en arv. Og derfor er det viktig for oss å innta denne arven, og Efeserbrevet er egentlig et brev som forkynner oss og om å innta det vi allerede har fått, som er vårt. På lik linje som Israel hadde fått landet, de hadde fått det for å ta det, og ta imot det, og gå inn i det. Men det viste seg når de kom til grensa, så er det altså fientlige krefter som vil forhindre folket i å innta sin arv. Og dermed så kunne ikke de glede seg før de hadde fjernet eventuell motstand. Så kunne de slå seg til ro i sin arv, så kunne de kjenne på tryggheten i sin arv.
Slik er det med oss også. Vi vet vel det at Gud har gitt oss alt som tjener til liv og Guds frykt. Og vi kan vel legge merke til for eksempel i Efeserbrevet at i Kristus, i ham, så har vi forløsningen, syndenes forlatelse, etter hans nådesrikdom. Men gleder vi oss over det? Vi merker vel det at der er noen som ønsker å forhindre oss i å innta dette, så det virkelig blir vårt. Det er en slik fiende som ønsker å gjøre. Det kan være flere, du kan sette ord på disse fiendene. Men Guds mål er at vi skal få lov til å etablere oss i den arven Herren har vunnet for oss, og ta vare på den, og fryde oss i den. Der står et vers i Nehemjas bok: Gleden i Herren er deres styrke. Og da vil jeg si, hvis fienden klarer å få bort og ta bort gleden ifra oss, så forsvinner styrken vår. Derfor er det viktig for Herren at vi gleder oss i Herren, han som er vår arv. Så det er litt av de tingene som skjer her i dommerboken. Og vi skal også ta og lese et stykke der fra dommerboken for å få en liten sammenheng her. For nå skal vi legge merke til, de er jo forskjellige, disse fiendene som vi møter i dommerboken. Men vi skal ta og lese om en som Israels folke kom inn under fangenskap. Og det vil jeg si, når vi ikke lyder Herren og går ordets vei, så skjer det samme som egentlig skjedde med Israel. Hvis vi ignorerer Guds ord og er arrogant imot det som han har sagt til oss, så vi gjerne inngår kompromiss med det fienden vil, så skjer det noe. Da havner vi inn under et fangenskap også i vårt liv. Og derfor så viser dommerboken oss at når folket kom i den største fortvilelse på grunn av sin egen synd, så ropte de til Herren. Og Herren reiste opp dommere for dem, for å løse dem ut ifra disse kreftene som holdt dem i fangenskap. Har du kommet inn i et fangenskap på grunn av din ulydighet, eller at du ignorerer Guds ord? Det er lenge siden du har frydet deg over den arven som Herren har gitt deg. Kanskje du er her i kveld som har det sånn. Husk, du har en frelser som er i stand til å løse deg ifra den makt som binder deg, så du kan igjen leve for han. Og det er et mål for Gud. Det skal vi huske på. Skal vi ta og lese også fra dommerboken, det tredje kapittel. Så står det ifra vers 5. Men da Israels barn nå bodde midt iblant kananeerne, hetittene og amorittene og ferisittene og hevittene og jebusittene, da tok de deres døtre til hustruer og ga sine døtre til deres sønner og dyrket deres guder. Israels barn gjorde det som var ondt i Herrens øyne. De glemte Herren sin Gud og dyrket baalene og astartebildene. Da ble Herrens vrede opptent mot Israel. Han overga dem i Kusan Risataims hånd, han som var konge i Mesopotamia. Og Israels barn tjente Kusan Risataim i 8 år. Da ropte Israels barn til Herren, og Herren oppreiste en frelser for Israels barn, og han frelste dem. Det var kenisitten Otniel, Kalebs yngre bror. Herrens ånd kom over ham. Han ble dommer i Israel og drog ut i strid. Og Herren ga Kusan Risataim, kongen i Mesopotamia, i hans hånd. Så han vant over Kusan Risataim. Og landet hadde ro i 40 år, og så døde Otniel, Kenas sønn. Jeg vet ikke om du har moro av disse navnene i Bibelen. Det kan være artig å gå til hvile i kveld med et sånt navn. Så får du legge det med et smil om munnen. Pugge et sånt navn. Det er mange rare navn i Guds ord. Et av dem er her. Kusan Risataim. Det var
veldig mange ganger det ble tatt opp igjen og opp igjen. Av og til så legger vi merke til Israel. De prøvde å innta sin arv. Mange gjorde det med mannsmot. Andre de lot være å drive fiendene ut. Noen prøvde på å drive fienden ut, men de klarte ikke det. Og jeg vil si til oss som hører Herren til, du har vel merket i ditt liv du også at av og til så er det fiender i ditt liv som du vet det må ut. Du har blitt frelst. Du har blitt en av Jesus sine egne. Og da harmonerer ikke det at du deler ditt liv og lar visse vaner være i ditt liv. Og så drives de ut ved hjelp av Herren og hans ord og hans ånd. Men av og til så kan du vel ha det du som meg at det er faktisk ting en prøver å kvitte seg med som en ikke klarer. Og da er det et veldig kritisk punkt. Så begynner tanken om å inngå kompromis med den fientlige makt. Og det var det som ofte skjedde i Israel. Når ikke de drev ut disse fiendene Herren hadde sagt de skulle drive ut, så gikk det seg til, og så ble det til det at de inngikk kompromis med fienden. Det skjedde i dette tilfellet. Hvor falt Israel i dette tilfellet? Hva var grunnen til deres fangenskap under denne kong Kusan Risataim? Hva var grunnen til det? Jo, vi leste, Israels barn tok kananeernes døtre til hustruer, og de ga sine døtre til deres sønner, og dyrket deres guder. Altså, og henne gikk det galt med Israel denne gangen her. Det var faktisk i de sine egne hjerter. Det var der de gikk galt. De tapte sin første kjærlighet til Gud, han som hadde frelst deg fra landet Egypt, han som hadde ført deg i 40 år gjennom ørkenen og ført deg inn i den arven han nå ville gi deg. Men på grunn av deg sitt kompromis med fienden, der de begynte å gi seg over til fienden og inngå svogerskap med deg, det førte til at de overga sin kjærlighet som de hadde til Gud til fordel for kananeernes døtre. Og det har Gud sagt, dere må ikke gjøre det, for hvis dere gjør det, så blir disse jentene, de blir en snare for dere. Og når dere har begynt med det forholdet der, så begynner disse jentene å dra dere inn med i de sin avgudsdyrkelse. Før eller senere så er dere tilbedere av de samme gudene som de har. Så det var hjertet på Guds folk som gikk gal vei. Og det vil jeg si til oss her, den taktikken bruker vår fiende fremdeles. Når en troende gutt for eksempel vokser til og kjenner at nå er jeg på jakt etter å finne en som jeg kan gifte meg med. Og hvis han da fatter kjærlighet til en uomvendt jente, så er det viktig at der er troende brødre og troende generelt, som sier, det er ikke riktig av deg å finne en uomvendt jente. Du er jo en troende. Mens hun som du gir deg lag med, hun er ikke troende. Jeg vil si til deg, unge gutt som enda ikke er gift, finn den rette jenta å dele livet med. En som kan virkelig gjøre deg åndelig. For du er jo åndelig selv. Og du, jente, gift deg med den rette mannen som kan bli suksessen til din egen styrke. Å gifte seg med en vantro for en troende, det er den rene katastrofen. Hvor har jeg dette ifra? Dette sier Det Nye Testamentet noe om til oss. Det blir sagt på denne måten, dra ikke i fremmed åk med vantro. Hvorfor?
Ja, for hva samfunn har lys med mørke? Jeg får bo på et rom hos Nils Terje Ådrun nå. Og når det begynner å bli mørkt, så kommer jeg inn på det rommet og så trykker på en lysbryter. Og det ble lys. Ja, men jeg måtte trykke på en knapp. Jeg måtte det. Jeg kunne ikke bare tale sånn som Gud gjør. Men du, når lyset kommer på, så er ikke det plass til mørket lenger. Hva samfunn er der mellom lys og mørke? Ingenting. Og når Guds ord gir oss dette, der er fundamental interesse i to mennesker, helt forskjellige interesser. Den ene har Guds ånd, den andre har ikke Guds ånd. Faren som skjer hvis en inngår et sånt forhold, det er at en adopterer opp i seg standarden som den vantro har. Det er samme mål for livet, samme hensikt. Med andre ord så blir en tilbeder av den vantro sine guder. Så vi skal være klar over at fienden arbeider på samme måten i dag som han gjorde det på Israels folkes tid, når de var kommet inn i landet her. Derfor, la deg advare. La deg formane. Jeg tror det er viktig at vi løfter fram selve standarden. Og det er flere plasser i Guds ord som taler om hjertet vårt og vår kjærlighet. La oss ta med et ord fra 1. Johannes brev. Der sier han det i det andre kapittel og det 15. vers. Elsk ikke verden. Det har med vårt hjerte, har ikke det vel? Elsk ikke verden. Heller ikke de ting som er i verden. Om noen elsker verden, da er ikke kjærligheten til Faderen i ham. Og Jakob, han er faktisk enda mer direkte. Han sier det slik i sitt brev, det 4. kapittel. Vet dere ikke at vennskap med verden er fiendskap mot Gud? Den som vil være verdens venn, altså den som i hjertet sitt har en holdning at ja, men jeg vil være verdens venn, han blir Guds fiende. Hva skulle vi tenke om verden? Elsk ikke verden, heller ikke de ting som er i verden. Det har med andre ord noe med våres hjerter å gjøre. Vi leste jo om denne kongen av Mesopotamia. Kan du huske Mesopotamia fra en annen gang? Der står om Abraham. Han var født i Mesopotamia, han. I byen Ur i Kaldea. Så det var Abrahams barndomssted. Men en dag så møtte Gud Abraham, og så sa han til han, dra bort fra ditt land. Dra bort fra din slekt. Og dra bort fra din fars hus til et land som jeg vil vise deg. Og der brøt Abraham opp ifra den verden. Mesopotamia er egentlig et uttrykk for verden. Omvendelse, det er faktisk å skifte side. Gud bød Abraham å bryte opp av det avgudsdominerte Ur og gå mot det landet han skulle få til arv. Du, dette var faktisk begynnelsen til nasjonen Israel. Abraham, vet du, han er begynnelsen. Og begynnelsen til nasjonen Israel, den er altså grunnlagt i Abraham sin egen opplevelse av en omvendelse. Slik begynte nasjonen Israel. Det var herlighetens Gud som åpenbarte seg for Abraham, og det var virkelighetens Gud som åpenbarte seg for Abraham, som førte til at han forlot den daværende verden som han var født i. Hva legger vi merke til i dommerboken? Nå har jo Abraham blitt et folk, et stort folk faktisk, og de har en lang historie bak seg, og så er de kommet inn i det lovede land. Men hva skjer nå i dette tilfellet som vi har lest om i dag? Der legger vi merke til at den gamle
konge ifra Mesopotamia. Den kommer inn bakveien, og så inntar han Guds folk igjen. Og han lenker dem til et fangenskap. Hvorfor? Fordi de hadde vært ulydige mot Herren og hans ord. Derfor skjedde det. Kan det skje med oss? Vi som er frelst, vi som er løst ut av verden på grunn av Jesu Kristi blod, vi som er blitt ført inn i en arv, og Gud ønsker at innta nå dette som du har fått, kan det skje med oss, vi som bærer navnet kristen, at vi kan igjen inntas av den verden vi ble frelst ifra? Ja, dessverre så kan det skje også i våre liv. I Galaterbrevet, det 6. kapittel, så heter det på denne måten, og det 14. vers: «Men det skal være langt fra meg å rose meg, uten av vår Herre Jesu Kristi kors. For ved det er verden blitt korsfestet for meg, og jeg for verden.» Så det å bli omvendt, det er å bli, det er å forlate verdens side. Han sier det er korsfestet for verden, og verden er korsfestet for meg. Det er å forlate den siden som heter denne verden. Og så er vi kommet over på Kristus' side. Du, det er faktisk mulig, selv om det har skjedd, at vi er blitt omvendt, at verden igjen inntar våre hjerter. Hva er galt med denne verden? Hvorfor snakker vi så negativt om denne verden? Når Gud skapte verden, så han det han hadde skapt, og så alt var såre godt. Det var den verden Gud så. Hva er galt med denne verden? Jo, Bibelen sier oss flere ting, jeg vil si to ting, som er viktig å få med seg. Denne verden, den er midlertidig. Du vet, patriarkene som ble ført ut av Mesopotamia, de kunne faktisk ha reist tilbake igjen hvis det var det de ville. Står sånn i Hebreabrevet. Men nå er det et himmelsk land de lengter etter. De så fram til staden som er grunnlagt, som hviler på de faste grunnvolle. Det var det de så fram til. De måtte ha noe som varer. Vi har ikke her en blivende stad, vi søker den som kommer. Vi trenger noe som er fast og sikkert. Hva er det med denne verden? Du, denne verden, den er ikke varig. Den er bare midlertidig. Det er den ene tingen med denne verden. Elsk ikke verden, sa Johannes. Hvorfor? Fordi denne verden, den forgår. Og hvis vi spanderer vår kjærlighet på denne verden, så vil vi til slutt merke det, når tida vår er over i denne verden, at denne verden er som fin, fin, fin sand som er i hånda vår, og så lekker den ut mellom fingrene våre. Vi brukte all vår kjærlighet på denne verden, og så opplever vi en dag vi må forlate alt sammen, og så satser vi på det fordi vi ga vår kjærlighet til denne verden. Vi skal bruke denne verden, men ikke elske denne verden. Og så er det viktig å tenke når det gjelder et forhold mellom en gutt og en jente. Hvis den ene part lever for verden og er opptatt av denne verden, mens den andre part har i seg et mål, nemlig evigheten. Jeg lever for evigheten. Derfor er det stor forskjell på syn og på målsetting når det gjelder et par som gir seg sammen. Og så er det en ting til som er veldig viktig når det gjelder verden, og det er at denne verden, den ligger i det onde. Og så spanderer vi altså vår kjærlighet på denne verden som ligger i det onde. Elsk ikke verden, heller ikke de ting som er i verden. Og vet du hva han der Kusan Risataim, jeg fikk med meg en betydning av det navnet der. Han, det navnet betyr Kong Kusan av dobbel ondskap. Det betyr navnet hanses. Nå er det slik at når vi leser Bibelen, så legger vi merke til at denne verden har en fyrste over seg,
Og det er denne verdens gud. Det er djevelen. Hvorfor har denne verden blitt en ond verden? Skal vi høre hvordan djevelen gjorde det i starten? Han kom inn i Edens hage, der var Eva. Og så tok han hele denne herlige verden som Gud hadde skapt. Med dens vakre trær, planter, blomster og frukter. Så gjorde han noe fryktelig med den verden. Han brukte den herlige verden som Gud hadde skapt. Og så dro han Eva sitt hjerte bort fra Gud ved hjelp av denne verden som Gud hadde skapt. Det gjorde djevelen. Så ble det et spørsmål om kjærlighet til Faderen eller kjærlighet til denne verden. Vet du, hvordan ville Gud at vi skulle se på denne verden? Jo, Gud skapte denne verden for at vi skulle bruke den, og han har gitt oss den for at vi skal bringe tilbake til han i form av takknemlighet, i form av tjeneste for Gud, offer for han. Alle de jordiske gavene som vi har skal bringe oss til å leve mer for han. Det var Guds mål når han skapte verden. Størst av alle gaver som han har gitt, det var Jesus Kristus, og det er vi sjeleglad for. Men Satan, han gjorde dette. Han sier til Eva, hvis du skal glede deg i denne verden, Eva, så må du fornekte Gud. Du må avstå ifra hans ord. Ikke bry deg om hans ord, hva det sier. I den grad du gjør det, så kan du glede deg over denne verden. Og ved sin ulydighet så gjorde Eva det. Og dermed så skaptes der et gap, ei kløft mellom hun og faderen. Hun snudde ryggen til far i himmelen. Å elske verden i vår tid, som nå er kontrollert av denne verdens Gud, og han bruker kjødets lyst, han bruker øynenes lyst og hovmod, stolthet, for å dra oss bort ifra faderen. Og så legger han våre føtter i lenker. Og det triste når en reiser rundt og gjerne spør etter folk som var trofast med før, så har de blitt en slave av denne verden. De ligger i lenker i denne verden. Derfor er denne verden en ond verden, ifra Guds ord. Det er ikke tingene i seg selv som er gale, men det er når Satan tar tingene og så holder han den opp for våre øyne. Dette er målet for ditt liv å leve for, det som er i denne verden. Det er den største tragedie som kan ramme oss. Elsk ikke verden. Da er ikke kjærligheten til Faderen i oss. Så der blir et valg mellom Faderen og denne verden. Hva velger vi? Det var hjertene som ga seg og gikk bort fra Gud i dette tilfellet. Så reiser altså Gud opp en frelser, fordi folket ropte. De kjente nå etter 8 år, vi holder ikke ut å være under lenkene av denne kong Kusan, Risa Taim. Så reiser Gud opp en mann, og det var Otniel. Og Otniel, han hadde et veldig forbilde. Og vet du hva jeg tror som er viktig for oss som er på møte i kveld? Vi trenger åndelige forbilder som går Herrens vei. Vet du hvem han hadde til forbilde? Jo, han hadde sin eldre bror Kaleb. Kaleb, han var en mann som stadig, jeg sa det i går, han hadde en pionerånd. Han inntok stadig nytt land. Han så framover. Han tenkte, landet hører oss til. Vi får kjempe for å nå videre inn i landet. Og han var opptatt med å nå lenger inn i sin arv. Alltid nye områder å innta. Alltid nye ting å glede seg over i arven. Og så skjedde det at denne Kaleb, han sa en dag, hvis det er noen som klarer å innta byen Kiryat Sefer, så skal han få datteren min til kone, til hustru. Og nå var tida kommet for Otniel, at han så seg om etter dame. Og så hadde han jo helten sin da i Kaleb. Og hvis datteren er som faren,
så er det nettopp hun jeg vil ha. Som har den samme innstilling, som har den samme hjerte for tingene, som går Herrens vei i ett og alt. Hun må jeg ha. Og så tenkte han, ja, men der er giganter inne i byen Kiryat Sefer. Tør du å gå imot deg? Og så ble han litt skjelvende i knærne kanskje, men så fikk han se Aksa. Og så motiverte det han til å gå inn i byen. Og han kjente at det ga hans styrke. Otniel, han var i kjærlighet til den rette jenta. Det var der vi begynte. Ikke slik som Israel ellers. De gikk etter fremmede folk. Så det kvalifiserte Otniel for å bli dommer i Israel. For hans hjertes kjærlighet, det ble styrt mot det Gud hadde behag i. Så jeg vil si, der er en kamp, og fienden heter verden i dag. Hvordan er mitt forhold til verden? Hvordan er ditt forhold til verden? Betyr Faderens kjærlighet noe i forhold til verden? Eller går vi verdens vei? Vi legger merke til når Paulus skriver sitt siste brev, så har han en veldig sår setning. Han sier om en person som har fulgt han og vært trofast med han. Han heter Demas. Og så sier han, Demas forlot meg fordi han fikk kjærlighet til den nåværende verden. Og det er en tragedie at folk vender seg fra Faderens kjærlighet til å elske denne verden. Du, la oss si til hverandre, der er en som har overvunnet denne verden. I verden har dere trengsel, sa han, men jeg har overvunnet verden. Så la oss følge han i tykt og i tynt. For denne verden forgår. Jeg vil ikke at du skal få oppleve det, at du som satser alt på denne verden, en dag må du sitte der og skjære tennene for at du ga all din kjærlighet til denne verden. Nei, gi din kjærlighet til Faderen og til Sønnen, og så vil det være med å utgjøre en forskjell, og så kan du være med til befrielse for andre også. Nå ble det slik i kveld. Nå skal vi takke Jesus. Herre, jeg takker deg for at vi kan stole på deg, sånn som det ble sungen her. Å stole på deg. Stole på ditt ord. Takk for at du viser oss, Israels folk, Herre Jesus, der de trådte galt av sted, i sin ulydighet, i sin oppstand imot det du hadde sagt, Herre. Og så fikk de erfare det bittre, nemlig å bli lagt i lenker av fremmede makter. Men så ropte de, og da er du der, Herre. Når vi roper til deg om utfrielse, så kan du virkelig komme for å hjelpe oss, Herre. Og så utfridde du deg med en som var av et annet kaliber, nemlig Otniel, som vandret Herrens vei. Og jeg ber deg virkelig om at vi lar oss advare også i forhold til den tid som vi lever i nå. Det er mange kristne som ikke tar det nøye med noen ting. Det er mange kristne som sover blant de døde. Og derfor så ropes det ifra Efeserbrevet, våkn opp du som sover. Stå opp ifra de døde og la Kristus lyse for deg. Og Herre Jesus, vi trenger virkelig en adskillelse ifra denne verden på det området. At vi går din vei, slik Otniel gjorde. Han blandet ikke seg med kananittenes døtre, men han fant den rette i sitt liv. Og det førte til at han ble til frelse for sitt folk. Herre Jesus, se til om her er folk som er i lenker. Og Herre, minn deg på at det der er utfrielse hos deg, Herre. Og gå det veistykket til deg, Jesus. Så kan du løse, Herre, og vi priser deg for at vi kan anbefale oss i dine allmektige hender, i Jesu navn. Amen.